Velkommen til den grinte gamle kokken. Her skal vi utforske litt spennende ting på kjøkkenet. Vi er i dag i gang med å lage en reportasje for bladet Vegan. Vi filmer det, sånn at dere skal kunne få større forståelse for det, men reportasjen og oppskriften kommer i bladet. Vi skal bruke tiden i dag på å lage vegansk eggeplomme. Det høres kjempekomplisert ut, men det behøver ikke være så vanskelig. Det er flere måter å gjøre det på, men for å gjøre det litt enkelt for dere, så har jeg brukt en eggerstatter som heter The Veg. Og det er en god grunn til at jeg bruker akkurat den. Den inneholder en geleringsagent, sodiumalginate. I tillegg så nevnte jeg tidligere at vi måtte ha et stoff som reagerte med det. Og det er også et salt som reagerer med det fortykningsmiddelet og lager en hinne. Dette er saltet. Hvis dere titter på den, så er det granulat. Det er 5 milliliter til en halv liter vann. Og vi har det bare oppi her. Sånn. Jeg rører bare rundt her til vi får en homogen blanding. Nå er dette et vannbad med en saltesetning. Nå skal vi blande sammen eggeplomma, og da har jeg dratt fram The Veg. Her er det sånn at det er 7,5 milliliter for 30 milliliter vann. Nå har jeg laget ekvivalenten til 4 egg i denne her. Du kan se på denne her, sånn. Du kan se næringsgjæret i bånd her, sammen med flere andre ting. Den oppi der. Så er det egentlig bare å helle i. Sånn. Og blande godt sammen. Og hvis dere hadde vært på kjøkkenet mitt nå, så hadde dere kjent den sterke eggelukta som er her, som kommer fra dette. Ser også at konsistensen, med en gang vi blander ut med vann, får den litt grøtete konsistensen, og det er den geleringsagenten som fungerer. Dere kan se det der visper opp litt her. Sånn. Nå er denne klar. Da er vi klare for å bare ta en kjapp tilbakeblikk på hva vi har laget. Vi har altså blandet ut 5 milliliter med saltet vårt. Og så har vi eggemiksen vår her, og du ser at det tykner skikkelig nedi der. Sånn. Da er vi klar for prosessen, og her gjelder det å følge med, for det er viktig at det gjøres akkurat på den måten. Hvis du ser på det glasset her, så er det litt bløtt, og det er en grunn til det. Vi tar saltet vårt, dypper vi glasset i det, så ruller vi glasset rundt, så heller vi det godt av, så passer vi på å få ut så mye som mulig. Det betyr at glasset nå er ikledd en hinne med salt. Så tar vi eggeplomma vår, og trikset her er å ikke søle. Du skal ha det i midten. Forsiktig ned i midten, ca. 7,5 milliliter. Det er ikke så farlig om du tar i for mye. Da får du bare en litt større eggeplomme, men det er sånn cirka det vi trenger. Sånn. Så tar vi en ren skje. Holder glasset vårt på skakke, sånn. Mens vi sakte heller ned langs kanten, ikke i midten. Cirka 2 skjeer med saltet, sånn. Og så vrir vi det sakte rundt. Sånn. Fortere og fortere. Det er som andre veien. Vet du hva vi har laget? En eggeplomme. Nå skal den eggeplomma få lov til å hvile litt i et sånt saltpann. Og lengre du har eggeplomma, og hardere hinne får du, så ca. 5 minutter. Men jeg kan vise dere allerede nå at hinnen er laget. Da er vi klare til å ta dem ut. Da har de ligget i ca. 5 minutter, og da har de fått et godt skall. Så tar jeg frem vannbadet mitt, det som er bare vanlig ferskvann fra krana. Så løfter jeg disse her ut, så prøver jeg å få med så lite av saltlaken som mulig. Og nå er det en sånn at jeg kan ta og holde på den, og bøye litt på den. Det der blir fint. Nå skal vi bare skylle av det saltet, og det gjør vi i et vannbad. Det er litt vanskelig første gangen du gjør teknikken, å få det til å bli ordentlig rundt. Men når du har prøvd noen ganger, så blir dette veldig enkelt.
Denne her har ligget litt kortere, og antagelig den siste jeg tok, og den er litt tynnere hinne. Så bare prøv deg fram på hvor tjukk hinne du skal ha. Og da er det som er inni her, det er da rennende. Fordelen med dette er at det er ingen høner som man må presse ut denne eggeplomma, og den smaker like bra, og kanskje enda bedre. Nå skal disse bare ligge og skylles i 5-10 minutter, sånn. I vannet her så har jeg fjernet de verste urenhetene, og så skal vi blande opp en halv liter til, så vi får 1 liter med sånn saltlake i denne her, når vi skal lage eggehviten.